Da er vi kommet fram til fjerdeplassen I Potlimit Omaha og Vidar Furu Øye. Det gratulerer eller det kondolerer? Litt begge deler, tenker jeg. Ja. Det jo litt kjipt når den kommer så langt og ikke nå helt til topps, men... Du startet bordet med OK skjetonghev foran deg? Ja, jeg hadde det ganske OK med chips I starten. Jeg hadde. Og så var de to shorte, de røyket ut tidlig. Mm. Og så ble det litt sånn... Det var litt strål nok. Han til høyre for deg? Ja, Øystein. Stai, han, det ikke så lett å sitte ved siden av en sånn monsterstack som han har klart å bygge seg opp etter hvert. Nei. Og så sitter du han rett etter deg, Tom Bedell. Det var jo også en periode der veldig, veldig stor. Ja, så absolutt. Ja, Øystein, han kjenner jo til litt til han hjemme. Han veldig flink. Ja. Så, nei, det ikke så lett. Han avhengig av litt, å få litt kort og litt plass. Ja. Men du Sunndalsøras beste I Potlimit Omaha, eller? Per dags dato, kanskje. Per dags dato. Mm. Så du ble ikke Norgesmester, men du definitivt Sunndalsøras mester. Ja, det kan jeg si. Men du Norgesmester også, for du vant en øvelse nå I vinter. Ja, det stemmer. Fikstlimit online. Ja. Mm. Men litt mer penger denne gangen, eller? Ja, det ble litt mer her. Det ble det. Men så du har en NM-titel. Nå har du også casha live I poker-NM her I Bratislava. Yes. Du fornøyd da, eller skal vi spille noe mer I løpet av uka? Nei, vi må spille main da, og turbo. Fikslimiten rekker vel sikkert ikke noe, for den tror jeg akkurat. Nate-veggen dessverre over. Den det, ja. Den rakk du ikke. Så da blir det turbo bare, main. Turbo I morgen, nei, main I morgen, og så du skal du spille to bord på lørdag. Du skal være finalebord på main og spille turbo. Vi får se oss I går I main først da, så får vi vurdere turboen. Ja, Vidar har sagt at han skal spille turbo og main. Da blir det to bord da, på lørdag for Vidar.